Meine Damen und Herren, selbstverständlich auch für Norwegisch. Aber ich habe Lust, zu introduzieren das Instrument hier für die, die hier zum Lebebrød. Det er helt åpenbart at jeg har holdt på med det instrumentet her i over 30 år. Og det er jo som en utømmelig kilde til jeg lærer jo alltid noe nytt om meg selv i møte med denne bassen. Og det er mange måter å kommunisere med deg som titter på det her. Det er jo de gamle posisjonene, for eksempel. Første halvposisjon, første posisjon, andre posisjon, andre halvposisjon, tredje posisjon, og så hele dette 12. posisjon. Men i bunn og grunn, når du kommer til å øve på kontrabassen, så handler det om å bli inspirert. Og det er mange måter å bli inspirert på. Det kan være å lytte til idoler som altså Grandmasters og Double Bass, Danny Thompson, Johnny Mingus, you name them. Men i bunn og grunn så handler det om å få denne kassa her til å rocke. Det er som å få dama i senga til å hyle. Ja. Så det er en fin balanse. Altså ikke noe voldtekt. Men du skal ta den hardt. Og vise hvem som dominerer. Ja, i rommet. Så når vi snakker om det er ulike posisjoner, så har vi også ulike durer. På hver dur, jeg komponerer også låter. Hvis jeg har en låt, en låt kommer til meg. En sound. Det er en tone. Og den kommer i D. Jeg skal prøve å gjøre den om til A, for at den skal passe inn i en annen kontekst. Ja, det er vanskelig. Fordi en tone er akkurat som en farge. Se på alle de fine grafiske bladene som er i lokalet her, altså. En farge er en farge. En tone er en tone. Så jeg vil prøve meg på en blues i G minor.